Jeg hører ikke regien, dette skandale. Klokken 12. Ja, vi får vel prøve å hindre at dagens værblogg og blir en skandale. Ja, vi skal jo da som vanlig se været i Stavanger, San Miguel og i Mérida. Og vi starter litt på høyden med utsikt over byen. Dere så jo nettopp ITOV, altså Biltilsynet. Og midt i bildet nå, høyden med alle senderantennene. Arroyo de San Sevan ligger jo der. Så skal vi flytte kameraet ned i enden av denne gata. For dere å se litt. Ja, nå er vi i enden av denne gata. Her var det jo prosjektert en bro, som dere gjerne forstår. Over jernbanen og over hele festplassen og over elven. Som det for øvrig er veldig liten vannstand i nå. De har tappet den helt ned. Det er sikkert for å kjempe mot denne kammerlåten, som ikke har vært noe problem i Mérida i fjor, men det har jo vært store problemer blant annet i Badajoz og lenger oppe i løpet opp forbi Medellin. Ja, vi får 16 grader i dag og 18 i morgen, 17 og 17 og sånn, så det er ikke så gale. Ikke så gale og helt vindstille omtrent. Lurer på, blåser det i San Miguel? Her er været fra San Miguel. I natt har det regnet mye, det ser dere. Og utover dagen i dag så kommer det bli lett skyet, oppholdsvær, sol. Men som sagt, lett skyet, mange skyer kommer det bli. Temperaturen kommer til å ligge på om 14-15 grader. Og ifølge prognosen så vil vinden komme opp i 14 meter i sekund. Nå er det vindstille, men det snur fort her nede, vet du. Så ha en riktig god dag alle sammen, og så fortsatt god søndag. Ja, takk Ove. Ja, vinden har alltid vært et problem hos dere. Her er jo nesten aldri vind. Og det er et problem når det er tåke, for da forsvinner ikke tåken. Se hvor uvanlig kaldt det er, sånn litt øst i Andalusia. Det så jo helt merkelig ut. Ja, det var ganske kaldt i Europa fremdeles. Nå skal vi se hvordan det ser ut i Stavanger. Stavanger, the most beautiful city. Ja, det er søndag, og det er kirkeklokkedag i Stavanger. Ja, det er hele verden for så vidt. Det er nok så trolig at det er lov å holde på og forstyrre folk en søndags formiddag med kirkeklokker. Det er like uønsket som sånne muslimske bønnerop fra minareene. Ja, dere ser det er litt surt i Stavanger, det regner, det er rett og slett ikke noe særlig. Sånn kaffebloggen, den må dere i dag se på kaffebloggen sin egen kanal. Men vi skal nå ta med litt highlights ifra kaffebloggen her for de som ikke gidder skifte. Men jeg vil anbefale å skifte. Det er mye bedre å se... Hva var det som skjedde her, Ole? Ja. Grønne, fine plen var det nå. Ja, jeg trodde jeg sikkert hadde tenkt å stoppe kameraet der. Kanskje jeg skulle redigert det vekk, men det er så mye arbeid, så jeg tror det er meningen at dette her ikke skal være meg. Men nå er det med. Ja, sorry for det. Her er et fint, stabilt bilde. Nei, jeg burde jo klippet vekk det der, men ting tar tid. Jeg har rett og slett ikke tid. Så sånn er det bare. Så her, det skal regne i dag og i morgen og i overmorgen, og så kommer litt sludd og litt snø, og så har du det gående. Ja, som sagt, etter vignetten her nå, så får vi se highlights ifra kaffebloggen, men vi må jo først ta med en hilsen til han der, han ekstremisten, han Lasse Alexander.
Jeg forstår godt at du har gått og gjemt deg, altså. Det kan jeg godt forstå. Du vet ikke helt hva som på gang nå, rett og slett, altså. Lasse Alexander, hva er det du tror du er? Du vil snart bli anmeldt, så... Ja, vet ikke jeg. Men tar ikke politiet dette på alvor, så blir du tatt på alvor. Av meg. Lykke til. Kutt ut. Kutt det jævla tullet. Slutt på de truslene. Bullshit. Jeg mener at islamisme kan svare til fascisme og nazisme i Europa. Enten så han ekte og mener det, eller så det en som har begynt å køde det og dratt det lenger og lenger ut. Og stoppet i redsel om å bli tatt for noe som egentlig var en spøk for å få deg opphisset. Han ekte, så har han forstått at vi har noe på gang mot ham. Husk, en terrorist feig og tar sitt eget, villig til å ofre sitt eget liv samtidig med andre liv. Grunnen til at de tar sitt eget liv at de redd for straff, feighet. Når det gjelder trusler og de i ferd med å bli oppdaget av folk eller politi, stikker halen deres mellom beina med en gang. De livredde for å bli tatt. Livredde for å bli tatt av enten politi eller vanlige folk. Så ergo Lasse Alexander en jævla pingle. En jævla pingle. Bruk gjerne dette jeg har skrevet i kaffebloggen. En ting til. Jo mer du prater om alle forskjellige ting. Politikk, muslimer, regler, om film og utstyr som disse store filmfremviserne, om TV-historie og radiohistorie, ja, mikse litt sammen, jo flere seertall visninger får du, og ikke minst om ytringsfrihet. Glemte jo det viktigste. Eies ikke TV2 av staten nå, betyr ikke det at når vi betaler lisens av da må de fjerne reklamene nå. Hva sa Lars Rønbøck? Han sa mye forskjellig. Han sa klart og tydelig det samme som står på siden dems. Jeg meldte meg inn og han ville at jeg fikk med meg minst 2-3 til så kunne vi starte opp i Rogaland. Jeg sa at EØS-avtalen må vi beholde. Han sier at vi fullstendig ledet av diktatur og at uansett hva vi stemmer har vi ingenting vi skulle ha sagt. Og det stemmer, vi har faen ingenting vi skulle sagt. De lyver og lover før valget. Etterpå har vi ingen verdens ting å si. De maktsyke helvetes partifolk, tjukke kvinnfolk, 3 kvinnelige partiledere, noen sinnssyke tjukkaser som styrer vårt land. Partier i kampen om makten, skandaler og metoo hashtag. Vi folket må få styre selv. Hva skal vi gjøre? Bruke egne midler og få tak i ham? Vise ham hvordan det fungerer i Norge og Europa? Og sørge for at han oppfører seg? Eller anmelde? Ta med denne i kaffebogen, bruk gjerne fornavnet mitt, at det jeg som har skrevet dette. Vi har jo glemt å få med disse romfolko som spiller trekkspill i byens gater på kvelden og prøver å utnytte fulle folk. Og de faens romkvinnfolko som selger roser. Jeg var på et uterestaurant en gang og spiste. Så dukket ei romdame opp og skulle selge meg roser. Så jævlig frekt. Hvis du får med alt jeg har skrevet til deg og sendt i tillegg det du har å snakke om, blir det forhåpentligvis en lang, god og bra kaffeblogg, for med noe radio og TV-historie også. Det kjekt å høre om. Jeg lurer på hva Lasse Alexander tenker på nå og har tenkt etter det vi har gjort sagt til hem. Haha, jævla pingle, sludd i Stavanger nå. Ja, god dag, eller god, ja. Det vel dag ennå. Jeg tok meg en tur ned på Rivieraen. Ja, Rivieraen. Det ikke en plass du bader, men det sjø. Jeg skulle se om det var noen bølger. De har jo ventet litt stygt vær og sånn, men det ser da greit ut.
Det er masse med små seilbåter uti der, jeg vet ikke hva de holder på med. Så jeg har jo seilt rolig her nede i dag. Vanligvis er det litt grann bølger, du skal kikke på og kose og slappe av. Men det er ikke noen plass å bade av dette her. Det er det ikke. Så sånn er det. Men før dritværet kommer, så ser dere at det er sol, og det er ikke så varmt ennå da. Det ligger på 10-11 grader. Men han kommer nok til å bli litt varmere utover dagen, ja. Så ha en riktig god dag alle sammen fortsatt, og så snakkes vi. Hei, hei. Kampen mot parlamentarisme i tiden 1880-1884 ble det ført en kamp mot innføring av parlamentarisme i Norge. Boken om denne kampen kan leses på Nasjonalbibliotekets nettsted www.nb.no med tittelen Kampen mot parlamentarisme 1880-1884. Den gang som i dag var vi folket tilskuere og ikke deltagere i denne kampen om en styringsmodell som skulle vise seg å diktere oss fullstendig. En kamp som endte med partiorganisasjonenes utvikling våren og sommeren 1884. På bokens bakre omslagsside står det å lese, sitat, kompromiss eller maktbruk, noe tredje alternativ finnes ikke. Slik skrev en av kong Oskars fortrolige under forfatningskampen mellom høyre og venstre i de dramatiske riksrettsåndene, sitat slutt. Det tredje alternativet som det sies i sitatet ovenfor ikke finnes, ble imidlertid tatt i bruk i Sveits allerede i 1848, og heter direktedemokrati. Direktedemokrati er direkte folkestyre. Det vil si at med direktedemokrati i Norge er det vi folket som styrer landet og ikke partier av noe slag. Den dagen er kampen mot parlamentarismen vunnet. Den dagen direktedemokrati blir innført vil partisystemet, altså det parlamentariske system opphøre, og partiene mister sin politiske makt. Partiene blir da ideelle organisasjoner og vil måtte arbeide ut fra egne klubblokaler. Den dagen vil vi folket være den absolutt øverste myndighet i landet vårt. Og vi folket styrer da landet direkte gjennom styringsverktøyet, juridisk bindende folkeavstemminger. Parlamentarismens tid er da forbi. Partidiktaturet har opphørt. Det sveitsiske direktedemokrati. Det sveitsiske folk har nå gjennom 170 år vært den absolutt øverste myndighet i sitt eget direktedemokratiske land. Og av den grunn har ingen partier i Sveits noen som helst politisk makt. Makten ligger suverent hos folket, og sveitserne styrer selv landet sitt direkte, gjennom juridisk bindende folkeavstemminger. Sveits har riktignok et parlament, men partiene som sitter der har ingen politisk makt. Den politiske makten ligger hos folket som er landets absolutt øverste og lovgivende makt. Sveits sitt direktedemokrati, med direkte folkestyre, har gjort Sveits til verdens mest veldrevne demokrati. Folket har makten, og landet har utviklet seg i den mest positive retning man kan tenke seg. Dette fantastiske demokratiske systemet har aldri vært pensum i norske skoler, og vi folket har aldri blitt opplyst om denne muligheten gjennom presse og media. Det er fullstendig stille om denne muligheten, til tross for at både presse og media kjenner til at det arbeides for at Norge skal bli et direktedemokrati. Et arbeid som jeg sammen med flere har kjempet for siden 2012.
Direktedemokrati ble tatt i bruk i Sveits allerede i 1848, og har som sagt eksistert i 170 år, men har frem til i dag ennå ikke blitt pensum i det norske skoleverket, og like lite et tema i norsk presse og media. Nå begynner imidlertid arbeidet som er nedlagt å bære frukter. Fler og fler snakker om direktedemokrati. Bevisstheten om denne muligheten har slått rot, og ideen sprer seg. Hva er så parlamentarisme? Det viser seg at veldig mange mennesker jeg snakker med, ikke vet hva parlamentarisme er. De vet heller ikke at Stortinget er vårt parlament. Jeg må altså være en folkeopplyser om denne saken, og forklare at i Stortinget, som altså er vårt parlament, sitter de politiske partiene vi alle kjenner til, og at parlamentarismen utøves gjennom disse politiske partiene som sitter i Stortinget, og partipolitikkens mange forskjellige ansikter får vi daglig kjennskap til gjennom landets aviser. Stortinget består i skrivende stund av 8 politiske partier. Norge et folkefellesskap. Direktedemokrati er løsningen til at vi nå helt reelt kan bli et folkefellesskap, og komme oss vekk fra dette fullstendig udemokratiske partisystemet som dikterer oss i dag. Det snakkes om det politiske kartellet i Oslo. Når vi ved såkalte valg leverer det som heter stemmeseddel, leverer vi helt reelt en blankofullmakt til dette politiske systemet med navnet parlamentarisme. Et system som presse, media og det politiske kartellet i Oslo kaller demokrati, men som de facto er et partidiktatur. Tar vi nå det parlamentariske politiske systemet nærmere i øyesyn, vil vi definitivt se at vi innenfor dette systemet ikke har et fritt valg, og at vi heller ikke kommer til å få et fritt valg innenfor et slikt korrupt system. Fordi den handling vi utøver når vi går til den såkalte valgurnen, er at vi helt konkret leverer en blankofullmakt til aktørene i det rådende politiske system. Når vi slipper stemmesedlene ned i valgurnen, sier vi både direkte og indirekte til systemet og dets aktører: gjør med folk og land som det behager dere. Når vi har levert denne blankofullmakten, stemmeseddelen, har vi absolutt og definitivt ingenting vi skulle ha sagt etterpå. Vi har ingen som helst mulighet til i ettertid å påvirke de beslutninger som tas i dette store ting i Oslo. Vi er politisk umyndiggjort. Parlamentarisme kontra direktedemokrati. Her ligger det reelle valget vi aldri har fått. Vi har maktelitens politiske system, parlamentarismen på den ene siden, og folkets politiske system, direktedemokratiet på den andre siden. Det er her det helt reelle valget ligger i dag. Valget av politisk system. Valget mellom partidiktatur eller direkte folkestyre. Vi har ikke noe som helst demokratisk eller fritt valg innenfor maktelitens politiske system, parlamentarismen med sine politiske partier, når vi nå i tillegg kan velge folkets eget system, direktedemokrati. Det sier seg selv. Kampen om å få på plass folkets eget politiske system er også en kamp om å få avviklet maktelitens politiske system, parlamentarismen. Det er en kamp vi som et samlet folk må ta. Det er det norske folkefellesskapet som må ta dette oppgjøret med parlamentarismen, og få avviklet dette systemet og erstatte det med direkte folkestyre. Det er du, kjære leser, du og jeg og det norske folk som sammen må gå i front og samle og opplyse folket om denne muligheten til å få et direkte folkestyre i Norge, fritt for politiske partier og deres partidiktatur. Verken presse,
media eller det politiske kartellet under parlamentarismen vil ta den jobben. Fordi systemet da til slutt vil bli avsatt, noe det politiske kartellet i Oslo ikke ønsker. Vi folket må gå i front og samle oss om en ny fremtid for Norge under et ekte og direkte folkestyre. En fremtid som vil bringe oss folket og landet vårt inn i den samme positive retning som det sveitsiske folk har bragt sitt land. Partipolitikken splitter folk og nasjon. I vårt norske parlament, Stortinget, finner vi disse politiske partiene, definert politisk etter en skala fra venstre mot høyre. Vi finner partier som har plassert seg på skalaen som sosialistiske i diverse graderinger, andre som har plassert seg som borgerlige i diverse graderinger, og den politiske skalaen er i tillegg farvelagt med rødt på venstre siden og blått på høyre siden. Og så har vi de partiene som sier de bare er litt røde og noen som bare er litt blå, og det nye nå er grønne. De har gjort politikken til et farvekart slik at folk har mistet fokus og ikke vet hva det er de egentlig stemmer på. Har man som menneske meninger om diverse samfunnssaker og det ikke matcher den politiske farven som motdebattanten har, da kommer stemplet. Er man ikke rasist så er man høyreekstrem, eller venstreekstrem, eller kristenfundamentalist, eller kommunist, eller venstreradis, eller nasjonalist og så videre, og så videre. Det har også oppstått organiserte grupperinger i samfunnet som i offentlighet aktivt stempler folk ut fra deres meninger. Folket splittes og tør nå ikke stå opp med sine meninger i redsel for å få et stempel midt i pannen. Partisystemet under parlamentarismen med høyre og venstre, rødt, blått og grønt er et demokratisk bedrag. Denne partikrangelen i Stortinget, denne fragmenteringen av styringen av landet er splittende og ikke samlende. Dette gjenspeiler seg i samfunnet og folket, og leder til en splittet nasjon der folket ryker i tottene på hverandre på grunn av såkalt politisk tilhørighet. Partiene fungerer som rene trossamfunn der menigheten blindt følger sin åndelige leder. Vi folket må komme oss ut av denne blinde troen på partidiktaturet og selv ta styringen av landet vårt. Det kan vi elegant gjøre gjennom direkte demokrati og direkte folkestyre. Vi folket er totalt umyndiggjort i vårt eget land. Det må det bli en endring på ved at Norge blir konstituert som et direkte demokrati. Vi folket vil da bli landets absolutt øverste myndighet, som innebærer at vi folket blir den lovgivende makt, som igjen bestemmer innholdet i både Grunnloven og Norges lover. Det som skal til er at du, kjære leser, slutter opp om direkte demokrati-tanken. At du støtter den nye kampen mot parlamentarismen og innføring av folkets eget politiske system, direkte demokrati. Bli en folkeopplyser, ved å ta for deg de av dine venner og kjente som du vet er mottakelig for informasjon, og fortell og vis de muligheten. Folkeopplysning via presse og media er en saga blott sammen skal vi folket rette opp all skjevhet og urett i samfunnet vårt. Den nye fremtid for Norge, direkte demokrati med direkte folkestyre. Jeg hører ikke de sier dette er skandale. Ja, jeg har litt problemer med teknikken. Det er sånne ting som skjer.
Ja, hvis det er stengt her, så får vi jo med kunsten på andre veggen også. Jeg synes det er fargesterke på denne siden. Rett og slett ganske dårlig. Nei, men det er bedre på den ene siden der. Jeg tenkte vi kunne gått ut til det bygget på høyre siden nå. Ja? Kontra pianofoss, altså. Bare gå rett til høyre nå. Er ikke dette trespassing, da? Ja. Det ser jo vakkert ut. Det ser vakkert ut, ja. Man må jo få med veggen her også. Ja, dette må jo være en av Meridas minst sette kunstutstillinger, tror du ikke det? Det er ikke så mange som tar seg inn her. For å få dokumentert dette her, da. Kanskje det er en stor kunstner her som har vært og gjort noe. Jeg vet jo aldri. Skal ikke påstå denne trappen er det kjekkeste jeg har gått i mitt liv. Skal vi se. Ut av vinduet, da. Ja. Da må oppi jeg vet ikke om jeg tør gå høyere enn dette. Da var det ikke så mye å se her, da. Endre, kan ikke du ta noen videoer helt ovenifra, så slipper jeg å komme opp der til? Bare ta litt av det som er på veggen og sånt, så slipper jeg også. Jeg likte meg ikke her. Arild! Der oppe på toppen her. Ja, jeg er i annen etasje. Kan ikke du ta noen videoer fra øverste hvis du er der? Nei, ja, jeg er på altanen her. Jeg likte meg rett og slett ikke her.
på Dagsnytt klokken 12. Kaffebloggen, en alternativ blogg om kristendom, politikk og annen overtro. Kaffebloggen hver dag på YouTube klokken 12. Imagine there's no heaven, nothing to kill or die for, and no religion too. Imagine all the people living life in peace. All we are sinners, Krig er forakt for liv, fred er å skape. Kast dine krefter inn, døden skal tape. If you don't have any art, you're pretty much lost.